Takk for det, gode president. De lærde har strides om bunting av fiber og kraftkabel påvirker driftssikkerheten eller ei. Og noen hevder at dette er helt uproblematisk, mens andre er opptatt av at det er en fordel å bygge separat med tanke på vedlikehold og muligheter for undersøkelser ved driftsstans. Forslagsstillerne i dette Dokument 8-forslaget anså det som viktig å få dette avklart. Samtidig som at forslaget også er en klar oppfordring til at en ønsker å optimalisere løsningene for å få nødvendig fremtidsrettet fiber raskest mulig på plass. Rask realisering av nødvendig infrastruktur vil være med på å styrke Norge, og som en plass for etablering av grønne datasentre. Ekomplanen som skal behandles i Stortinget som en del av Digital Agenda, vil skissere regjeringen sitt videre arbeid med å legge til rette for denne type industri i Norge. Og et av tiltakene som blir lansert i planen, er at vi nå skal kartlegge etterspørsel etter og tilgang til infrastruktur som kan nyttiggjøres av datasentre. Med økt kunnskap så vil vi kunne vite mer om hva som er nødvendig for å gjøre sikre etableringer i Norge. Stortinget innvilget redusert elavgift fra 2016 til datasentre som bruker over 5 megawatt. Og det er bra, men å utvide dette til en ordning med redusert elavgift også for de som bruker under 5 megawatt, mener vi kan gi utilsiktede virkninger. Datasenter er faktisk ikke et entydig virksomhetsbegrep, og dersom en skulle fjerne den grensen som en nå har satt til kraftuttak, så finnes det faktisk ikke lenger noen mulighet til en fornuftig avgrensning. Derfor går vi i Høyre inn for å beholde avtalen sånn som den er. Jeg synes det er positivt å se at Stortinget viser et bredt engasjement knyttet til fiberkabling til utland. Og vi må sikre at vi nå stimulerer til den raskeste, sikreste og mest kostnadseffektive utbyggingen og drift av denne type infrastruktur. I utgangspunktet så er det ikke Statnett sin oppgave å bygge fiber, men om Statnett tar en førerrolle og sørger for at en går videre med et rent fiberkablingsprosjekt, der en eventuelt får inn ekstra eksterne investorer, så vil det kunne være et positivt bidrag. Men det er også viktig at det ikke hemmer ulike internasjonale og nasjonale aktører som har planene på bordet, og som trenger raske avklaringer av rammebetingelser og potensiale. Jeg ser frem til regjeringen sitt videre arbeid på dette området. Takk.